tredjegradsligninga. Dette er en tredjegradsligning. Og denne tredjegradsligninga kan alternativt skrives på følgende form. Ax i tredje pluss bx i andre pluss cx i første pluss dx i nullte. Man sier at x i første er bare x, og x i nullte er 1, så ser vi at denne formen å skrive tredjegradsligning på, og denne formen, er helt ekvivalent. Det betyr at de er helt like. Dette er et eksempel på en tredjegradsligning. Dersom vi plotter denne konkrete tredjegradsligninga, så ser den sånn ut. Da legger vi umiddelbart merke til at denne konkrete tredjegradsligninga kun har ett nullpunkt, og det er her. Bare her er funksjonsverdien f av x lik 0. Så det er bare ett nullpunkt for denne konkrete tredjegradsligninga. Men sånn behøver det ikke alltid å være. La oss se litt på en mer generell situasjon, skjematisk, for en tredjegradsligning på denne formen. For å finne ut hvor mange mulige nullpunkter er det for en tredjegradsligning, og hvor mange mulige situasjoner har vi. La oss starte med den vi allerede vet. Noe sånt, og den har bare én løsning. Men vi kan også ha denne situasjonen, at den piken her går akkurat ned og toucher der, og da har vi både en løsning der, og en løsning der. Så der har vi to løsninger. Og den tredje og siste situasjonen, den kan være sånn. Og da har vi 1, 2, 3 løsninger. Så en tredjegradsligning kan maksimalt ha 3 løsninger, men den kan også ha mindre, 2 eller 1. Men legg merke til en ting. En tredjegradsligning må alltid ha minst én løsning. Fordi at dersom A er positiv, koeffisienten R er positiv, og x blir veldig stor, så vil den her gå mot uendelig. På den andre siden, igjen da, hvis A er positiv, og x-en blir veldig negativ, så vil x i tredje alltid være negativt, og da vil den her gå mot minus uendelig. Og da må den krysse x-aksen før eller senere, så alternativet nullløsninga eksisterer faktisk ikke for en tredjegradsligning. Det kan være 3, 2 eller 1 antall mulige nullpunkt for en tredjegradsligning.